Ja, torsdag morgen. Heldigvis har vattnet begynt å trekke tilbake nå, etter nattas flom. Men det var helt utrolig med vann som kom i natt. Vi ser her at det er typiske flomtegn her. Det ligger trær og kvister og sånn i kjørveikant. Her har vi laget oss ny vei. Men vi er på retur. I løpet av dagen så er det vel tørt igjen her, og kjenner gutta rett, så er de ute og reparerer veien med en gang, og banen er forhåpentligvis åpen på fredag. Ikke noe hyggelig når det kommer så mye. Her ser vi vattnet, og bekken skråstrekk nå elva da, har gått helt opp til bunkeren på treeren da. Nydelig grinna da, for øvrig. Ikke noe artig. Men vattnet, det kommer det. Her går det da ikke an å krysse brua heller, som det sikkert kommer. Men brua står der, litt grus, om noen timer. Dette her er bra igjen det.